Hvor mange tar jeg klarer? Nei! Du har lyst til det. Alltid. Worth a try. Når vi skjønte at vi kunne skyte disse magnetene, så begynte en spillidé å dukke opp. Og da kunne vi lage en sånn type magnetisk curling. Og etter disse første brikkene var utviklet, da, så merket vi at dette kan brukes til å lage mange forskjellige spill, og ikke bare ett. Og da var imagination født. Det nærmeste spillet er kanskje kortstokk, ved det at du har bare disse 52 kortene, men så bruker du de til å spille utrolig mange forskjellige spill. Jeg har 6 års utdanning som ble lagt helt på isen. Og det er noe med den når du vet, du får en god magefølelse, og du vet at det er enten eller du satser. Det er noe med det å kunne sette seg ned ved et bord, eller der du er som en familie, som venner, og fysisk sitte og spille noe.